Jeg reiser rundt i landet for å besøke prosjekter som får støtte fra Ekstrastiftelsen. I dag er jeg på Hegra i Nord-Trøndelag, der jeg skal besøke et privat bofellesskap for eldre. Vi må jo begynne med kaffe nå, ikke da? På Hegratunet har de fått støtte til å lage en sanse- og mosjonshage. Det blir sittende i ro med beboerne. Skal vi lage noe? En plass der jeg må mosjonere litt. Vi ønsker å sanse ting, både synet og hørsla, og ikke minst det luktesansen, den er fin. Vi skal ha et drivhus, og vi har planter, urter. Så dere vil ha på en måte glede for både øyne, lukt og hørsel? Ja. For de som bor der? Vi skal prøve på det. Hva har du tenkt for noe her da, Olav? Ja, der vi går nå, så skal vi ha en sti som er fin å kjøre på rullestol og gå på. Så vi kan gå hele hagen rundt. Da. Så det er en av de tingene vi tenker på. Og vi skal også ha noen sitteplasser langs huset. Ok, må vi sette i gang da? Ja, kan du gjøre det? Jeg kan gjøre det. Ja, fint. Ved at du får lurt beboerne ut i sansehagen, De får jo noe igjen for det selv også. Ja, det er derfor vi gjør det. At vi tror det at alle sammen har godt av å få komme ut i lufta, og ikke minst det å bevege både armer og ben. Så det tror vi på. Ja, det gjør jeg også. Ja, du gjør det? Ja, jeg gjør det. Kanskje det er der jeg skal, bo til slutt? Ja, da, takk. Da er det antagelig ikke jeg som er styreleder der. Ja, si ikke det. Du som er så aktiv. Ja, Truls, du må ta det første spadestikket på den sanse- og mosjonshagen vår på Hegratunet. Jeg har aldri prøvd bindegrav. Nei, da, men det skal gå så bra. Vær forsiktig, ja. Nå jobber jo du veldig mye for andre mennesker. Hva gir det deg personlig? Den største gleden en kan ha, det er å gjøre andre glad. Den har jeg hørt. Ja. Det er sant. Hvis den gjør noe som noen annen setter pris på, så blir den ekstra glad selv også. Faen! Ja, det blir bra det, heter han. Oi! Yes! Takk for hjelpen! Du, det var meg en glede! Ja. Men når dette blir ferdig, hva er planen videre nå da? Det er å få spre mer glede og livslyst til dem som bor her. Det er det som er drømmen din? Ja, det må ha noen drømmer.